generasjonsveksling. I denne e-forelesningen skal vi se på generasjonsveksling generelt og livssyklusen hos en manet, som er et godt eksempel på en generasjonsveksling. Noen organismer veksler mellom ukjønnet og kjønnet formering i løpet av sin livssyklus. Dette øker sjansen for overlevelse og gir god spredning av arten samtidig som genetisk variasjon ivaretas. Sporeplanter, slik som bregner og moser, er eksempler fra planteriket som har generasjonsveksling. Men også noen dyr har generasjonsveksling. Glassmaneten, som er utbredt i alle hav, er et godt eksempel. Formeringen starter med voksne maneter som gyter i vannmassene. Langs våre kyster skjer dette i sommerhalvåret. Hos glassmaneten er det bare sædcellene som kan bevege seg, og de svømmer inn i hunnmaneten gjennom munnåpningen og befrukter eggcellene. Når sædcellene har befruktet eggcellene, dannes en zygote. Dette er den kjønnete delen av formeringen. Manetens kjønn er nå bestemt, og den genetiske variasjonen sikret. Zygoten utvikles gjennom celledelinger til en larve dekket av flimmerhår, som blant annet brukes til bevegelse. Larvene utvikler seg i små ynglekammer på undersiden av hunnmaneten. Når de er ferdig utviklet, svømmer de ut i vannmassene og fester seg på en stein eller på en tarestilk. Den ene enden utvikles til en festeskive, mens den andre enden får tentakler. Dette kalles en polyp. Polypen vokser og begynner etter hvert å dele seg i mange genetisk like individer. Polypen kalles nå for en strobila. Individene henger sammen i en stabel. Når individene er ferdig utviklet, løsner de fra stabelen og blir til små, frittlevende maneter, som kalles efyra. Dette er den ukjønnete delen av formeringen. De små manetene driver av sted med havstrømmene. Nå er god spredning av mange individer sikret. De små manetene spiser plankton og vokser i løpet av våren og sommeren opp til kjønnsmodne glassmaneter som gyter i vannmassene. Formeringssyklusen er fullført. Generasjonsveksling er et skifte mellom kjønnet og ukjønnet formering i løpet av et år, og sikrer at det blir dannet mange maneter fra en enkelt befruktning. Den kjønnete formeringen sørger for genetisk variasjon. Dette øker populasjonens tilpasningsevne og dermed artens muligheter til å spre seg og overleve. Mange andre maneter og flere hydroider er eksempler på andre dyr med generasjonsveksling.